Hjelp! Er det noe på desken? Kom ut! Vi er i Østlandets Blad i Ski i Akershus. Hun puster ikke. Ring 113. Se om du finner hjertestarteren. De ansatte lærer hvordan de skal bruke en hjertestarter. Helge, har du ringt? Skru på, Helge. Skru på hjertestarteren. Avisa er en av mange bedrifter som det siste året har skaffet seg hjertestarter. Bare begynn å feste. Hjertestarteren forteller deg hva du skal gjøre underveis. Hold avstand til pasienten. Analyserer hjerterytme. Hold avstand til pasienten. Sjokk er anbefalt. Hold avstand til pasient. Trykk på den blinkende oransje knappen nå. Sjokk er gitt. Forsikre deg om at ambulanse er tilkalt. Ingen puls. Men mange kvier seg for å trykke på knappen som gir pasienten elektrisk støt. Ja, det er klart det er skummelt, fordi du vet at i denne på ordentlig så er det mange tusen volt, og alle har sett på TV at pasienten hopper til værs. Den største frykten er vel det at man skal trykke på sjokknappen uten at det var nødvendig at man da gir et støt til en våken person. Og det er rett og slett umulig, så den frykten den tar vi bort i løpet av kurset. Trykk på den blinkende oransje knappen nå. Sjokk er gitt.